Jeg skal lese et vers, to, tre vers i romerne, og det var praksis av den samme teksten han hadde som åpnet her i år. Det står i romerne 3, 22. Jeg leser Jesu navn ifra slutten av verset der. For det er ingen forskjell. Alle har syndet og fattes Guds ære, og de blir rettferdiggjort uforskyldt av hans nåde ved forløsning i Kristus Jesus. Her står det, alle syndet og fattes Guds ære. Det er to uttrykk som setter dere mennesker i et dårlig lys når det gjelder til å nå himmel og salighet og bli rettferdige for Gud. Men så kommer vers 24, der står det, men de blir rettferdige og uforskyldt ved forløsning i Kristus Jesus. Og tenk, det er disse her som står over her, så står uten ære for Gud, og fatter Guds ære og har syndet som dette gjelder. Det er sånne som deg og meg og alle syndere, så han har gjort dette for, han har skaffet det veien rettferdighet for syndere. Og groen til det, det var det at det var den vi skulle vært dømt i evigheters evigheter, men så var det en annen som var dømt. Gud dømte sin egen sønn i menneskets sted. Og det er din og min redning. Men så kommer det en ting til, så jeg i alle fall vært var og ser meg selv så mange ganger. Jeg synes det er litt for lite dette. Det har bare frelseren til evig salighet. Vi vil gjerne fortjene nåden. Vi vil gjerne ha noe i tillegg. Men så jeg leser om en så skrev det at, og det er jo sannhet utenfor Guds ord, at nåden, den utelukker gjerninger, og tvert om. Gjerninger utelukker nåden. Du kan ikke ha begge. Enten må du være ved gjerninger, heller så må du være med nåde, og bare nåde. Og det var jeg så stoppte meg for dette ordet, at det, du kan ikke blande dette, det utelukker hverandre. Men han skaffte det veie nåden alene, og det er nok til frelse for enhver så vender seg i sin armod, i sin elendighet. Så det vil vi takke deg for, at det er helde, ditt ord er helde, i livet, i døden, i dommen. Vi takker deg for ditt verk, Jesus, at du gikk i menneskets sted, og ga ditt liv for våre synderskull. Du døde for syndere, Jesus, og så oppstod du til vår rettferdiggjørelse. Vi takker deg for dette og ber om de ånd over dette samvær, Jesus, som vi skal ha om ditt dyrebare ord. La det være noe for hvert hjerte til siden høyre. Vi takker deg for det du har omsorg for sjelen og for Jesus. Amen. Da så jeg på 240. Ja, da har vi kommet til siste møte her på Nærbu denne gang. Og jeg stanset for et velkjent ord for oss alle, skulle jeg tro. Det står i Romerne 10. Nå ble det sagt her tidligere en kveld, og jeg har sagt det flere ganger selv også.
Det ikke noe ord I skriften som kjent nok for oss. Det kan plutselig åpne seg noe der du aldri har sett før, men vi kjenner et ordlyden I alle fall. Det har sikkert vært talt veldig mye over det. Den teksten jeg skal prøve å dele med dere I kveld, så langt Herren gir nåde til. Den står som sagt I Romerne 10 og fra vers 13 I Jesu navn. For hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Men hvordan kan de påkalle en som de ikke kommet til tro på? Og hvordan kan de tro på en som de ikke har hørt om? Og hvordan kan de høre uten at det noen som forkynner? Og hvordan kan de forkynne uten at de blir utsendt? Som skrevet står, hvor fagre deres føtter som bringer fred, som bringer et godt budskap. Men ikke alle var lydige mot evangeliet, for Jesaja sier, Herre, hvem trodde vel det han hørte av oss? Så kommer da troen av forkynnelsen som en hører, og forkynnelsen som en hører kommer ved Kristi ord. Ja, Herre, dette var dine ord til oss. Hellige du oss I sannheten, ditt ord sannhet. Amen. Ja, det med troen, det en vanskelig ting, ikke sant? Det det mange som har kjempet med opp igjennom, og du kanskje en av dem. Har jeg nå den rette, sanne, levende, frelsende tro, da? Og hvis jeg synes å kunne registrere noe her, liksom hos meg selv, så kan jo spørsmålet bli, du sikker på at det den rette tro, da? Så blir du stående hjelpeløs for dette, ikke sant? Jeg kan ikke peke på noen tro jeg har som skal vise at det nå... Dette rett og sanne, frelsende tro. Sant? Det verdenslige menneske, enten det et åpenbart verdensmenneske eller et religiøst, forstår jo ikke noe av det. Men gjør seg gjerne tanker om det helt ute I det blå, som man sier. Man prøver å tenke seg hva dette for noe. Og en troende kristen, hva med han? Troen like klar og rein for deg? Du alltid så sikker? Nei, den ene stund så tror du, og da det så enkelt og like til å tro, ikke sant? Du synes du forstår Herrens ord, og ser det så klart, og I neste stund så kan det være svart som natta. Da det enten kaos og vonde følelser, eller bare stille og dødt. Herren liksom så langt borte, og troens innhold synes så fjernt, altså, der du går omkring I denne moderne verden. Sant? Hva det egentlig vi tror på? Hva det egentlig vi holder oss til? Noe som skjedde for et par tusen år siden? Du bare så kald og tom og verdslig, uåndelig på alle vis, Og alt dette du synes du så klart, og som ga deg en sånn fred og ro, det nå gjerne mulm og mørke. Nå liksom alt som fulgte med den frimodige troen borte. Ikke noe der som du kan lene deg på, altså. Og ikke noe som forteller deg at alt vel. Nå har du bare det nakne ordet å holde deg til. Jeg vil spørre deg, kjære venn, har du noensinne vært der? Alt taler imot. Men jeg skal si deg noe. Midt oppi det. Ordet taler alltid for. Hva vil du holde deg til? Dette åpenbare for meg hvor lite jeg selv har å stille opp med I denne sammenhengen. Altså, jeg har ingenting I grunn. Og det en nyttig, men si nødvendig, erfaring også. Det ikke rare sakene når det kommer til stykket når det gjelder meg. Det blir altså da minnet på gjennom disse ting. Jeg skal komme noe inn på det, og her har vi en veldig, sånn, veldig forbilde I David. Han sier I salme 30, og vers 7-9,
Men jeg sa I min trygghet, ser du hvor han nå? Var han sikker og overpå? Trygg? Og hadde all mulig grunn til det, for hør hva han sier videre. Aldri evigt skal jeg rokkes. Herre, I din nåde hadde du grunnfestet mitt fjell. Skal si han hadde noe å bygge på, han hadde grunn til å være trygg. Når han ser dette her, men så skjer det noe. Du skjulte ditt åsyn, da ble jeg forferdet. Til deg, Herre, ropte jeg, og ydmykt ba jeg etter Herren. Ser du det? Altså når Herren han kan ta det bort I et øyeblikk, og det Herren som har gitt deg troen, det Herren som holder troen din ved like, det Herren som så står bak det hele, altså fra A til Å, Kjenner du det igjen? Plutselig så kom det en mørk sky for sola. Og det en bestemt sak som følger slike solløse tider for å bli I bildet. Da kommer også gjerne alle anklagene. For du må også erkjenne nettopp fordi du har sannheten at dersom Herren virkelig har forkastet deg, så det med all mulig rett. For du ser sant på deg selv. Det må jo undre seg da når du virkelig ser hva som bor I deg, og hva du har drevet med på den ene og andre måten, så må du tenke at det jo et under at han ikke har forkastet meg for lenge siden. Da det svært, da det mørkt. Jeg må tenke på denne enken I Sarepta I den forbindelse. Du vet da sønnen hennes dør, Da sier hun umiddelbart til Elias, og det skal du legge merke til. Og hun sier, det på grunn av min synd, sier hun. At Herren har tatt liv av min sønn. En straff, altså. Det jo så typisk for dette gamle hjertet, som I bunn og grunn så fremmed for Guds sanne vesen. Og det fordi det et synderhjerte som ikke kan forstå han egentlig. Han må gjøre seg kjent for oss. Han må komme til deg og åpenbare for deg hvem og hvordan han Eller så kan du ikke kjenne ham. Du ser på alle disse religionene rundt omkring I verden, fra de mest primitive til de mest høye. Hva det de holder på med? Jo, de prøver å danne seg et bilde av Gud. Det et synderhjerte som årsaken til det hele, slik at når det kommer nær Gud, så blir det engstelig. Og som det står, fordømmer oss. Det fordømmer seg selv, altså. Det feller dommen over seg selv, for I møte med Gud så erkjenner det sin synd. I lyset, altså. Og det kan aldri bli annerledes, derfor søker du Gud I ditt indre, så vil du alltid ende på avveie. Når du prøver å finne ham I deg selv, I ditt kristenliv, så vil du alltid ende på avveie. For det ikke der han har sagt han vil åpenbare seg. For synderhjertet, Det gir deg trygghet når Gud langt borte, og du får hvile I din egen fromhet og åndelighet, og gir deg på en annen side angst når han nær, hvis du da ikke har fått ankret opp I noe ganske annet, altså. Og det håper jeg at vi som samlet her I kveld virkelig har. Det gamle mennesket kan meget vel finne ro I sin religiøsitet, altså I det jeg holder på med, min kristendom, om du vil. Kan finne ro I det. Vi kan nevne det ene og det andre, altså jeg jo med, jeg ber jo, jeg leser, jeg jo en kristen, må vite. Men rykker altså Herren innpå han eller henne, da blir det angst og uro. Det greit når jeg kan holde på med mitt eget, altså, når Herren ikke kommer for nær. Johannes han skriver videre I forbindelse med dette hjertets fordømmelse. Dersom vårt hjerte ikke fordømmer oss, da har vi frimodighet
det vil si for Gud. Et menneske kan altså komme I en slik situasjon, selv om det av sannheten, så har det et hjerte som ikke fordømmer. At hjertet ikke fordømmer, hvordan kan det gå til? Jo, som Paulus skriver her I teksten vår I vers 17, så kommer da troen av forkynnelsen som en hører, og forkynnelsen som en hører kommer ved Kristi ord. Ja, altså Kristi ord som kommer inn I et menneskes hjerte og opplyser det om hvordan saken egentlig står til. Da finner synderen ro. Ved Kristi ord, står det. Altså et ord som gjør dette her. Et budskap. Hele tiden mens du har tumlet omkring I ditt eget altså, og forsøkt å finne en vei ut av mørket, så har altså Kristi ord stått der som et fyrtårn hele tiden. Men det altså ikke dit du har sett. Du har flytt rundt og så leita I deg selv. Og gjerne hos de andre kristne også, I forsamlingen, og liksom få en bekreftelse der. Eller hvis den forkynner en sånn som du har veldig tillit til, og om han kunne bekrefte at jeg en kristen. Akkurat som Efesus-menigheten I åpenbaringsboka som hadde navn av å leve. Alle trodde at han levde, altså var en levende kristen. Men så kommer altså Herren her, så sier han, du død. Du ikke levende. Det vi trenger I våre forsamlinger og folk, og vi trenger det som I vårt personlige forhold til Gud, altså at Herren kommer nær og lar sitt lys forsvinne, så vi kan lære sannheten å kjenne. For sannheten har to sider her som vi totalt avhengig av. Det dette at jeg ser sant på meg selv, og jeg ser sant på Herren. Hvis det første borte, så ikke det andre mulig. Da blir alt galt. Og så det så godt, når du har fått se sant på det, så du ser sant på deg selv, og så regner du ikke lenger med noe herifra. For dommen felt. Det dødt. Det syndig. Det gudfiensk og ondt. Jeg forventer ikke lenger noe derifra. Ikke engang Gud kan gjøre noe ut av det. Så jeg har fått noe helt annet å bygge på. En som rein og hellig og opphøyd, godtatt I himlen, kan vi si, I mitt sted. Ja. Men det den første her altså, sannheten om oss selv som en bøyg for oss, ikke sant? Vil ikke være med på at det så galt. I hvert fall ikke nå som jeg har vært kristen I 30 år. Så står det vel bedre til. Nei, kjødet jo akkurat det samme som det alltid har vært. Det forandres ikke en smule, altså. Det kan ikke bli godt I Guds øyne. Det kan bare legges I grav. Hvis du skal vite sannheten om kjødet, og da skal du ikke tenke kjødet som et begrep, men altså hvem du av naturen, så skal du se på Golgata, hvordan det gikk da det møtte Gud. Vi må takke Gud for den åpenbaringen, så vi ikke skal sette vår lit til det altså. Han gjorde oss levende med Kristus, står det. Vi som var døde I synder og overtredelser, det oss. Utfrielsen den skjer gjerne igjen og igjen, ene og alene ved dette at jeg får feste blikket på Jesus. Det vil si hva som gitt meg I ham også, der ser jeg at denne synd I hjertet som blir meg til fordømmelse, den altså lagt på ham og sona fullt ut. Det vil altså si at jeg ser den, men den ikke med for Gud. Da kommer gleden og frimodigheten tilbake. Da begynner jeg å takke Gud.
Da ser jeg altså dette at min frelse, den var hel og full hele tiden. Ingenting hadde forandret den. Det var bare denne mørke skyen. Men Herren like trofast, og det har han vært hele veien. Han forandres ikke også. De sier jo gjerne om oss som har denne forkynnelsen og dette synet. Det de som kaller det elendighetsteologi, vet du. Korsteologien, ikke sant? Elendighetsteologien kaller de det, for vi, dette jo bare så trist, ikke sant? Det jo så elendig. Ja, vi kan fremfølge det på en sånn måte at det sånn også. At folk ikke orker å høre det. Ikke engang de troende. For det bare så, ikke sant? Men vi har grunn til en gledes utover alt vi kan tenke oss. Derfor som formaner altså Guds ord oss til det. Gleder at det vil jeg si gleder, det klart det. Din synd jo sona og gjeld har betalt. Du skulle jo sitte her og synge av hjertet egentlig. Ikke sant? Gleden i Herren er deres styrke, står det. Ja, visst ser jeg min synd, og den fæl. Men jeg har fått noe som jeg veier mye mer. Og det det jeg har fått i Kristus. Så jeg glad, tross alt. Jeg vet at Gud vet hvordan jeg Det visste han hele tiden. Derfor måtte han frelse meg på den måten. Jeg fri, virkelig fri. Kan jeg stå og si det? Ja, jeg kan det. Når jeg ser på han. Jeg virkelig fri. Da går jeg altså inn til ham, da vil jeg gjerne være der hvor han Alle toller og syndere holder seg nær til ham. Kan vi lese Lukas 15:1? Hvorfor det? Hvorfor vil alle toller og syndere holde seg nær til ham? Så står det videre, for å høre ham. Altså han forkynte et budskap som ga dem håp for evigheten. Det gjorde ikke fariseerne og de skriftlærde. Og det det svært mange i dag også som står frem på sånne talerstoler som dette her og gir ikke folket håp i det hele tatt. I hvert fall ikke et håp som fører til himmel og salighet. For det ikke Guds ord. Men de hørte det. Her en tone som de aldri hadde hørt. Her kommer altså han som kaller seg Guds sønn, kommet ifra himmelen. Og så forkynner han et budskap, så de begynner å høre at ja, men da kan jo jeg også kanskje bli frelst. Sant? Du har vært der, har du ikke det? Eller synes du det rimelig at du frelst? Nei. Det bare dette budskap som gir meg den troen, altså, og den gleden. Taler til meg, så sier det, også du kan bli frelst. Ja. Tross alt dette, altså, det er kommet inn noe helt nytt, og hør du, det kom med Jesus. Han her fremdeles. Han her i kveld, sier han, i sitt ord. Det han som taler dette ordet, det ikke jeg. Jeg hadde ikke vært mye verdt. I denne frigjorte sjelstilstanden, altså, så vitner salmisten i salme 119:32. Skal vi se hva dette for noe, helt kort, altså, dette med kristenlivet, hva noe det for noe? Men stadig maser som at, ja, det fint det med Jesus og alt det han har gjort, og det så vidunderlig, men nå må vi også huske på at vi også skal leve et liv som til ære for ham, og så videre, ikke sant? Ja, det jo ikke noe vi heller ønsker, men hva årsaken til den sanne årsaken? Til et sant kristenliv, det sier salmisten her i 119:32. Dine buds vei vil jeg løpe, sier han. Tenk det. Ikke bare gå, men vil løpe dem. Og så kommer årsaken. For du frir mitt hjerte fra angst. Det ved evangeliet det skjer.
I andre oversettelser står det at for du gir meg jo åndefritt. Ja. Puste ut. Et annet sted står det om at han fører oss ut I fritt rom. Det vel der du lever nå. Du som kaller deg ved Jesu navn, du lever I fritt rom. En smal vei, sier han, og en trang port. Men når du har kommet igjennom den, er det fritt rom. Det der han ønsker å ha oss. Det ikke trangt hos han. Det trangt hos oss. Derfor så hør, sier Guds ord. Hør Guds ord. La det få tale ut med deg. Hvordan det egentlig står til. For han ikke kommet for å fordømme deg, sier han. Han kommet for å frelse. Ingen kan stå I tjeneste hos Gud, vet du, om ikke samvittigheten fridd fra loven. Jeg skal si, det farlig å si I mange sammenhenger. Fri fra loven, nei, loven, den gjelder fortsatt, og så videre. Ja, den gjelder fortsatt. Og vi skal dømmes etter den om vi ikke I Kristus. Men din samvittighet må være fri for dem. Og det kan bare skje ved evangeliet. Ellers så blir det lovgjerninger. Det står om Jesus I Hebreerne 7:19, loven førte jo ikke noe til fullkommenhet. Skal du legge merke til, kjære venn, hva som kreves for å kunne ha med Gud å gjøre? Fullkommenhet. Har du langt igjen da? Så står det bare at det kunne ikke loven føre til. Ikke noe kunne den føre til fullkommenhet. Det som vi virkelig måtte ha altså. Å være fullkomne for Gud. Loven var maktesløs på grunn av vårt kjød. Så står det, men et bedre håp blir ført inn. Det ikke du og jeg som har gjort noe her, altså. Det blir ført inn. Og ved det kan vi nærme oss Gud. Denne fortærende ild mot all synd. Tre ganger hellig, tåler ikke synd. Ved dette håp som blir ført inn, kan synderen nærme seg Gud. Ikke det forunderlig? Ja. Og så spør vi da, hva eller rettere hvem dette håp som blir ført inn? Du vet han, Jesus, han beskrives I 1. Peter 1:3, som det levende håp. Og han som ble ført inn I denne verden, og som årsak til at du og jeg, tross alt vi kan nærme oss Gud ved ham. Han veien, altså han den som åpnet veien for synderen, som kan ha med Gud å gjøre. Ikke når du blitt så from og åndelig og god som du tror kanskje at du må bli, men som den du det gjort opp. Ved det håp altså, ikke noe annet. Vi finner ikke noe I oss selv som kan gi oss en slik frimodighet, bare en falsk frimodighet bygd på sandgrunn. Før eller siden kommer du til å gi etter, altså. Du kommer til å seile rett ned I helvete, det sier Guds ord. For du har ikke tatt imot Guds ord. Du har laget din egen grunn, som aldri evigt kommer til å holde. Der inne I ditt eget hjerte så sitter det, forstår du, en utspekulert vranglærer. Ja. Mer enn villig til å forkynne og vitne for deg en lære og en vei som fører deg like lukt I fortapelsen. For han bare opptatt av en ting, og det å berge seg selv. At han ikke må miste ansikt. At han ikke skal bli ydmyket. Ser du? Så han villig til hva som helst for å unngå det. Han følger de fleste, dessverre.
Brei den vei som fører fortapelsen, og mange de som går på den, sier Jesus. Ja, det riktig nok en smal vei og en trang port I møte med det naturlige mennesket, men det fører til livet, det fører til det evige. Hvordan skal jeg så få komme til Herren og bli værende hos ham? Hvordan? Det kan du sikkert svare på. Jo, som jeg er. Som jeg er. Uten noe forstillelse, uten noe skuespill. Vet du hva skuespill I denne sammenheng kalles I Guds ord? Hykleri. Jeg begynner å utgi meg for å være noe jeg I virkeligheten ikke er. Tror ikke Herren gjennomskuer det? Å jo. Øyne som ildsluer. Ser gjennom alt. Jesus så hva de tenkte, kan vi lese I evangeliene. Rett inn I hjertet, altså. Som jeg med min synd, og min sorg og min sut, som vi synger I en sang. Det gjerne bøygen for oss, vet du, å tro det. Vite for visst at I grunn ikke mitt komme til Jesus som frelser. Frelsen består ikke I det, altså. I mitt komme til Jesus, men hans komme til meg. Jeg har vært sammen med folk altså, som kaller seg kristne, da, som har sagt ja til Jesus, som de gjerne understreker veldig sterkt, og har bestemt seg for å følge han. Og du kan si det igjen og igjen, du kan vise ut fra Guds ord, altså, at det Jesus ja til meg. Min frelse består I. Ikke mitt ja til ham, for det ikke vært noen ting, når det kommer til stykket. Alle disse disiplene Jesus hadde med seg I flere år, hadde ikke sagt ja til Jesus. Jo, visst hadde de det. Det var ikke noe de heller ville, altså ut ifra sin egen personlighet, enn det å høre Herren til. Men hvordan gikk det? De sprang over alle hauger, som vi sier, for å berge sitt eget liv da det kom til stykket. Peter forbanna på at han ikke kjente ham for å berge livet sitt. Så mye var det verdt. Men Jesus hadde sagt ja til dem. Derfor etter hans oppstandelse så sender altså denne engelen beskjed til disse disiplene. Han har gått foran dere til Galilea. Der vil han møte dere som han hadde lovt. Hils dem med det. Og hils Peter, står det. Han som, du kan si, hadde falt dypest av dem da. I hvert fall mest markant. Det var deres ja til Jesus. Og dette altså Jesu ja til oss. Det jo en av disse sangene vi synger hvor det står at du visste alt om meg før du meg kallet. Likevel sa han ja. Ikke det noe bedre å hvile på det da enn ditt ja til han? Likevel skal du kjempe med disse menneskene I årevis, men de vil ikke ta imot det, altså. En for stolt. Ofte helt ubevisst, til og med. Kjødet bare sånn. Men var jeg uten dette sanne lys om mitt eget, så ville jo det få en helt bestemt konsekvens, ikke sant? Nemlig dette at da hadde jeg ikke hatt noe behov for dette legem og blod som han ga I min sted. Uten at synden blir levende, synserkjennelsen kommer inn, og jeg ser hva jeg lager av, så har jeg virkelig ikke bruk for den frelser og forsoner som Gud har sendt. Men da blir det også en annen Jesus. Og han kan du høre mye om rundt forbi. Men det ikke han Gud sendte. Det rekkes nemlig nettopp det syndere uten liv I seg selv. Det som Gud sendte til verden. Uten rettferdighet, uten hellighet, uten godhet, uten de frukter som Gud vil ha. Uren flyr jeg til ditt blod. Rens meg frelser I den flod. Uren. Samtidig synder og rettferdig som reformatorene fikk åpenbart I sin tid. De hadde jo dette her, de vet du, at
det de var opptatt med at hvordan skal vi finne nåde I Gud? De hadde vokst opp I denne her forferdelige læring, denne pavekirka, ikke sant? Hvordan skal vi finne en nådig Gud? Ser du det? Der møtte Gud dem. Og der møter han deg også. Når vi nå en gang som vi og ikke får til å forandre dette her, hvordan skal vi da finne en nådig Gud? Og det der han kommer, det dit han kommer. Med sin opplysning. Og jeg skal si det. Jeg har vært nådig mot deg hele veien. Du har bare ikke sett det. Ja. Sånn Gud. Min nåde det nok. Jeg har vært det hele veien. Men har du sett det? Ja, det livet som rakt oss og allerede gitt oss, og enten vi makter å tro det eller ikke, så det like sant for det, altså. Det det som fører oss alltid tilbake til ordet, ikke sant? Det like sant for det. Frelsen ikke her og der I alle våre påfunn, og du finner den slett ikke I deg selv, men den I ham som kom og ble gitt for oss. I ham som ordet vitner om. Det Kristi ord som fører meg og deg inn I den frelse som alt gitt oss I ham. Vi kan si det sånn at hvert eneste menneske på denne jord, altså hvert eneste menneskesjel på denne jord, allerede frelst. Jeg går an å si det. Ja, da må du jo spørre, døde han ikke for all verdens synd da? Står det ikke det at han sonet all verdens synd? Det som gjør oss til kristne, frelste mennesker, det jo bare det at vi har fått se det. De andre har ikke sett det, men det jo også for dem, ikke sant? Han en soning for våre synder, skriver Johannes. Da snakker han til de kristne også, de troende. Dog ikke bare for våre, men for hele verdens. Og så sitter gjerne du her og tenker, og kanskje du lurer på, hvordan skal jeg bli frelst? Hvordan skal jeg være sikker på at jeg skal nå fram? Du må se på ham, som allerede har gjort opp alt. Gud være lovet, skriver Fredrik Wisløff I den fine sangen, vet du. Min sjel frelst I kraft av blodet. Ja, blodet. Nå kan du begynne med hva som helst. Jeg velger blodet, skriver han. Det det som gjør hele forskjell. Ja, Herre Jesus, takk for dette blodet som renser oss ifra all synd. Vi kan ikke prise og takke deg nok for det, det vet du. Det en dag skal vi se det fullt ut der hjemme I himmel og salighet. På veien dit så får du holde oss våkne, vi ber om det for ditt dyrebare navns skyld. At vi alltid tar vår tilflukt til deg, og ikke noe annet. Amen.